litt. Egentlig bare komme meg ut I skogen. Bare på en liten sånn spasertur og kjenne etter hva det gjør med kroppen. Hva det gjør med hodet. Skal vi se her om vi finner fram. Noe utstyr, og så tar vi en tur ut. Det handler bare om å komme seg litt ut. Men så ikke så langt ut heller. Kjenn på de duftene. Hør på lydene. Utrolig, altså. Det skal liksom ikke mer til fra urbane livet, urban tilværelsen til... Og skogen liksom... Den liksom tilgjengelig. Det ingen som kan si at ikke skogen tilgjengelig. Der sitter han, ja. Det helt merkelig, men hele frekvensen, altså hvis jeg kan kalle det en frekvens da, eller energi I dette, altså det går ned på et helt annet nivå. Alt roer seg, altså hele systemet roer seg ned. Ikke bare kroppen liksom herfra ned, men også herfra opp. Det ikke plass til liksom alle tankene I hverdagen, eller bekymringene, eller hva det måtte være. Fantastisk herlig. Skitt da. Nå har jeg kommet meg inn i skogen. Alt har roet seg ned. Altså en liten spasertur. Tenk hva så lenge, 20 minutter og en halvtime. Ute I skogen, det har en veldig, veldig positiv effekt på systemet. Jeg tror det bra for... kreativitet, jeg tror det bra for å ta tilbake fokus.
Men det er fort gjort å miste sånn i en hektisk hverdag med alt støyen, alt rundt sosiale medier, tilgjengelighet. Tilgjengelighet liksom på veldig mange arenaer, og gjerne tilgjengelighet i parallell. Man skal være tilgjengelig for arbeidsgiver og familie, og sikkert også idrettsforeningen og skolene som foreldrekontakt. Og så fokus tror jeg det er viktig å hente fokus ved å gå en liten tur ut i skogen når ting har dratt seg til litt og stresset har blitt litt for høyt. Så er det godt å komme ut litt, det skal ikke mye til altså. Man får liksom klarna hodet, klarna hjernen, rensa opp litt i systemet, pusta ut litt. Det å sitte for mye sånn i hverdagen, det er ikke bra for kroppen. Det å gå i naturen, det fremhever eller tvinger frem den naturlige pusten. Det moderne mennesket har også glemt faktisk hvordan det er å puste naturlig, vet du. Alt det vi utsettes for i hverdagen, det fører litt til at vi må kanskje lære å puste på nytt. Det høres helt banalt ut, men her ute så forholder vi oss til virkeligheten. Virkeligheten sånn som den er. Jeg vet ikke hvor lenge siden du gikk en tur sist, bare sånn for å gå en tur. Uten noe som handler om å gjøre. Men bare det å være. Det kan jeg anbefale. Det er ikke noe hokus pokus, så ikke så mye til i det. Sett deg litt tid. Enormt med lyder her ute. Hyggelig at du fulgte med på en liten tur. Kort liten tur, så ikke mer til altså. Hvordan hele kroppen roer seg ned. Hodet roer seg ned. Det er litt sånn at jeg nesten altså sanseinntrykkene, altså både lukt, syn og hørsel, de tar over litt, og så blir man mye mer bevisst i bevisste stedet, i nuet. Og det igjen fører til at man kommer seg ut av huet, og det er nesten litt vanskelig faktisk å koble seg på det man kom fra. Snodig. Der ja, skogsstue. Vanskelig å koble seg på der man kom fra. Det er det som er så utrolig befriende, som er så deilig med det å gå en liten tur. Man kommer ned i sitt riktige tempo, i sin riktige fart. Jeg tror det er viktig at man tar med seg den farta der, det tempo, at man tar med seg det, er bevisst på å ta med seg det tilbake når man igjen liksom går inn i den urbane tilværelsen med alle forventninger og alle krav og tilgjengelighet. Vær litt mer bevisst på å ta med seg den farta, eller da mangel på sådan. Så man er mer bevisst til stede i sitt eget liv, og i sin egen kropp, og i sitt eget sinn.